Velkommen til Tromsø. Velkommen til Lazy Days. Ja. Da Kirsti endelig mønstret på igjen. Så lenge det var på. Og vi har startet turen nå fra Tromsø. Nå går vi sørover mot Harstad. Så får vi se når vi kommer så langt, om det går til Harstad eller om vi gjør noe annet. Da ankommer vi Harstad. Vi har vært på tur fra Tromsø i 11,5 time. Og klokka 8 om kvelden når vi nå ankommer Harstad. Det er første dagen til Kirsti ombord, siden vi startet sørover. Hvordan har det her vært? Det er helt topp. Helt topp? Det er litt godt å være tilbake. Ja. Kan du se? Vi har jo hatt et fantastisk vær. Det har vært solskinn store deler av dagen. Og så fikk vi så vidt litt trekk nå når vi passerte her på slutten. Nå er det bare å få fortøyd, få seg litt mat. Og så skal vi videre i morgen. Ja, vi forlater Harstad. Vi skal nå gjennom Tjeldsundet. Vi har timet det sånn at vi skal ha forhåpentligvis grei strøm gjennom Tjeldsundet. Og så har vi ikke helt bestemt oss om vi skal gå til østsida eller vestsida av Vestfjorden. Vi har hatt en fantastisk tur så langt. Nå vil vi prøve å gå litt lenger på vestsida. Ja, hvis det er plass. Og så sjekker vi om det er plass. Ja. Og så må vi være i Bodø sånn på formiddagen til søndag. Det er deilig når det er sånn som det her. Ja, men vi har jo fortjent det. Tenk, når vi var her sist, og det var 6 uker siden. 6 uker siden. Får vi se hva Lofoten har å tilby. I Gullvika så var det jo også en familie på 2 fra Harstad som lagde en liten dokumentar om hvordan det er å leve isolert på et sted uten veiforbindelse og andre bekvemmeligheter. Det var en liten miniserie som ble laget i 2017, og den var jo
6 episoder eller noe sånt, som ble gjort der. Sikkert mulig å finne på NRK. Men stedet Gullvika som sted å være på som turist, strålende. Ja, i dag skal vi krysse Vestfjorden. Det er jo blikkstille. Vi går sannsynligvis til Kjerringøy i dag. Det er lørdag, 2. august. Så kommer jeg til Kjerringøy, og kanskje på en plass der. Det hadde vært hyggelig. Og så er det til Bodø i morgen. Det er nydelig nå. Ja, da har vi forlatt Kjerringøy. Jeg hadde en fantastisk tur fra Gullvika over til Kjerringøy i går. Når vi kom til Kjerringøy så var det fullt, så vi fikk lov å ligge uten på en motorbåt, et hyggelig ektepar. Så vi ble sittende og prate til langt på kveld. I dag så må vi få fortøyd båten i Bodø. Kirsti blir her i 2 uker alene, mens jeg har en avslutning på jobben. Den turen her fra Kirkenes og nå helt ned til Bodø, vi har jo hatt utrolig flaks med været. I dag er det 27 varmegrader, så Kirsti er fornøyd. Det er 29 år siden jeg flyttet her fra Bodø. Jeg har bodd her 10 år. Det er betydelig modernisert og endret og utbygd. Det er ordentlig gøy å se hvordan utviklingen har gått i løpet av de her 30 årene, 29-30 årene. Særlig havneområdet og bykjerner har endret seg betydelig. Så det er gøy å gå rundt i gatene her og kikke. I dag så er det litt leven her. Bodø/Glimt skal spille mot Tromsø. Det er et nordnorsk oppgjør. Så vi bare hører utover kvelden hvordan det gikk. Vi prøvde å få billetter, det var jo umulig. Så vi får være supportere i båten. Ja, det var siste gangen jeg gikk ut den døra. Og det var avslutningen av kapitlet på min militære karriere. Det har gått 42 år og 2 måneder siden jeg startet i Forsvaret. Det har vært en fantastisk fin tid. Men nå er det tid for en annen karriere, med seiling, pensjonisttilværelse, og så får vi se om det blir en sivil jobb, hvis behovet er der. Ja, da har jeg fått skiftet.
Bare å innlevere uniformen, militær ID. Og så gleder jeg meg til å hoppe på flyet og komme meg tilbake til Bodø og Kirsti, så vi kan fortsette seilturen sydover langs Norge og tilbake til Kristiansand. Ja, da var uniformen levert. Jeg beholdt lua av nostalgiske grunner. Jeg satte utrolig stor pris på den tjenesten jeg hadde i Forsvaret. Og ikke minst den fantastisk fine avslutningen jeg hadde nå flere ganger. De har vært flinke å feire meg og takke meg av flere ganger, så det har vært utrolig hyggelig. Jeg har kommet tilbake til Bodø. 10 minutter ned til båten. Og her er høsten kommet. Det er meldt regn i dag, i morgen og på lørdag. Og mye vind. Så det skal bli interessant å snakke med Kirsti og høre hva hun tenker om å starte videre nå, eller om vi må ligge og vente av det været her til søndagen eller mandagen. Nå gleder jeg meg bare til å møtes. Hei! Hallo! Ja, skal du se. Åh, du drypper. Ja, det regner her i Bodø. Ja. Ja. Det er voldsomt. Det er været som kommer. Ja. Da får vi se hva vi gjør nå. Ja, det er søndag. Søndag 17. august. Høsten er kommet. Og jeg skal forlate Bodø. Jeg drar videre sørover. Og jeg blir igjen og tar toget. Ja. Det er litt rufsete der ute, så da velger jeg å stå over det. Ja. Ja, det har blåst stiv kuling nå noen dager, så det er greit å komme seg av gårde nå når det er et lite opphold i den vinden. Det kommer til å være litt sjø periodevis. Vi møtes igjen i Sandnessjøen. Sandnessjøen, ja. Ja, så får vi ta det derfra. Ja. Den er god. Den er god. Da forlater vi Bodø. Som vanlig motvind. Det skal blåse sydvest og dreie mer vest i løpet av dagen. Målet er Sandnessjøen, men det er 90 nautiske mil dit. Det er langt å stampe imot hvis vinden skal være imot hele tiden. Men vi har fylt. Alt av diesel er fullt. Så jeg regner med å være fremme i kveld en gang. Høsten kom tidlig i år. Jeg hadde ikke forventet at den skulle komme så tidlig. Planen var at vi skulle komme oss betraktelig lenger ned i løpet av august. Jeg hadde håpet på å passere til og med Stad før høsten kom. Nå er risikoen den at det blir liggende værfast hyppig ned igjen her nå. Været er ikke på vår side i det hele tatt. Vi snakker om årets sommer. Ja, vi har ikke truffet optimalt på det.
Da har vi passert Kunna. Det havstrekket som gjorde at Kirsti valgte å ta tog ned til Sandnessjøen. Det var en del bølger der. Og det var i tillegg en del trafikk. Så det ble mye hopping og skumping. Men nå er vi innerskjærs igjen. Og er høyere hastighet. Litt lenger ned her, jeg tipper rundt Bolga, så får vi kanskje muligheten til å seile hvis vinden har dreid litt mer vestlig. Jeg håper det. Ja, da har vi gått i 6 timer for motor. Vi har kommet til Bolga. Vinden har dreid ned i vest. Jeg har satt opp seil. Det går greit nå. Får vi se når vi kommer litt lenger bort. Det er jo alltid spennende å seile mellom fjell her. Ja, etter 9 timers kjøring fra Bodø, så passerer jeg nå Polarsirkelen på vei sørover. Skal enda kjøre noen timer til, før jeg kommer frem til Sandnessjøen. Det er grått og trist. Det er yr. Ja, Helgelandskysten er ikke på sitt beste akkurat nå. Det er ikke så mye å se nå, sånn som været er nå. Lavt skydekke, grått og trist. Det har regnet en del. Yr. Men det er jo hyggelig å se at det er andre båter også her ute. Så tida går nå sin gang. Jeg ankom Sandnessjøen klokka 8:30 om kvelden, og ble møtt av Kirsti og mine slektninger. Det ble et varmt gjensyn. Og dagen etter tok de oss med på en rundtur i nærmiljøet. Vi besøkte Petter Dass-museet på Alstadhaug, et moderne bygg tegnet av Snøhetta, som formidler historien om dikteren og presten som ga Nord-Norge en stemme gjennom verket Nordlands trompet. Senere dro vi til Kjøtta krigskirkegård, hvor tusenvis av utenlandske og sovjetiske soldater hviler. Et stille og sterkt minnesmerke over krigens ofre.